Hei sånn YouTube, dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny video. Vi skal spille Cowboy Indians, og det kan bli gøy. Leader som har kuttet opp, you are part of India, go attack, ok. Ja, vi skal spille Cowboy vs. Indians. Vi har en i samtalen vår, men han er ikke noen spiller. Hei til deg. Hallo folkens, det her er videogames from away, eller nedrumle. Eller Official No Gamer, som noen husker meg. Ja, faen, er den kanalen nå? Den har jeg glemt. Eller Ståle. Eller Ståle, ja. Og grunnen til at jeg ikke spiller, hvis dere lurer på det, er fordi jeg renderer en video, som er en serie som også Ola er med, og den må dere huske å se på. Og den kommer på, den kom ut i dag, eller kom ut i går. Og pluss at du kommer inn på fredag også. Følg med på det. Tommel opp. Merker jeg tett inn i hans. Jeg kommer til det, jeg kommer til å slå til det. Ja, og det er det. For en liten intro da, gitt. Er ditt er datt, er ditt er datt. Ja da. Ok. Dette klarer vi. 1-0 til oss. Nei. Jeg har ikke lett, Kit. De stod vanskelig til. Hva er det du driver med nå egentlig, siden du ikke kunne? Renderer? Ja. Og da blir det så laggete på videoen. Eller ikke på videoen, men på... Nei, gamer. Men folkens, jeg trenger fortsatt tips til hva jeg skal gjøre som 50 subs video. Kom med ideer. Nei, da blir jeg bannet fra YouTube. Ja, det blir tull. Det blir man over det, bannet fra YouTube. Oi, ja da, jeg har lederen. Nei! Ja da. Hvis jeg tar deg også, så er jeg faen meg på. Nei, han hadde ikke mye liv igjen. Ok, kom igjen nå. Til og med facecam. Det er kofte jeg tar med videoene mine. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Nei! To mot en, det er ikke fair. Kan jeg ikke... Dun-tsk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 -
Ja. Nå er det så bak deg! Jeg liker zoomingen, deilig. Ja. Det er mye enklere å liksom spille noen games da, for du kan bare zoome. Ja, det er jo det. Jeg er så fukt, jeg er så fukt. Ja. Yes, folkens! Der vant vi runden 4-1. Lett seier. Så, ja, jeg trodde det kom til å vare mye lenger, men det her gikk jo fort, så da... Det blir bare en runde. Oi. Takk for at jeg fikk være her, ja. Selv om jeg ikke snakket så mye nå, men ja. Vi bare går inn på diversity min. Jeg skal bare komme inn her, sånn at dere... Så ja, det var det dere så på, så håper jeg vi snart ses igjen. Dere får snart en ny episode med Unknown City, så... Og så må dere huske å slenge inn en like, og så må dere huske å kommentere hva dere vil at jeg skal gjøre til 50 subs video. Så tusen takk for at dere så på, digger dere alle, og så ses vi snart. Ha det bra!